gitar ifra dere hører i bakgrunnen her. Den har jeg tenkt å spille. Dette kommer meg helt frem til finalen i Norske Talenter. For at jeg skal komme dit denne gangen, så trenger jeg at dere stemmer. For nå er det ikke dommerne lenger som avgjør. Nå er det faktisk folket i de tusen hjem rundt i Norge som bestemmer hvem som skal videre til finalen i Norske Talenter 2019. Så, stem på meg.